Ja, vi på Røst her, og vi startet her den 12. februar. Og skal være ferdig totalt da, når vi ut i augusten. Det vi gjør, det at vi har forlenget banen da, med 150 meter, cirka. Og oppgraderer i sikkerhetsområdet da, sideflatene ut til 40 meter. Nye kabelrørtraséer da, for føringsveier for elektro. Nytt gjerde rundt hele flyplassen. Og en utrykningsvei på en 700-800 meter mot sør. Ny plastring i nordlengen. Nye innflygningslysrekker og ellers en del oppgradering til banelys og sånne ting. Borti det navigasjonsanlegget, der er det da gjenlegging til en åpen bekk og en bakkeplanering. Samt kabelanlegg ut nytt. Så bygges det en ny vei ute der for å komme utenfor det området som er følsomt for instrumentene. Det er i store trekk det arbeidet som vi har her da.